ordfører Jan Oddvar Skisland. Kjære alle sammen, veldig gøy å se at så mange er med og markerer åpningen av denne kanalen. Folk som synes dette er veldig fint at vi får åpne opp, at dette blir et møtested både for dere som bor her og for de som bor andre steder. Kanal er dette, og kanaler det er normalt transportårer. Og her kan vi gå gjennom med båter, vi kan ro, vi kan padle, vi kan bade her. Det går vel egentlig an å svømme gjennom hele kanalen også. I hvert fall at dette er en transportåre. Men jeg har stor tro på at det også blir et godt samlingspunkt. Så har jeg lyst til å si tre poenger som jeg skal ikke holde veldig langt tale for all del. Kanalbyen tenker jeg, det er alltid noen som er litt uenige i ting. Men dette er et godt eksempel på god byutvikling. Her har vi gått altså fra tung industri til gode boliger for de som har kjøpt seg inn her. Men viktigst av alt er at vi tilgjengeliggjør sjøen for alle. Og litt ekstra med å bygge denne kanalen. Jeg tror den vil bli igjen et godt samlingssted for mange flere enn de som bor her. Det andre er, som flere var inne på, dette er med på å bygge videre på det knutepunktet for kultur som vi har her. Knuten, fantastisk sang av elevene fra Knuten. Vi har Kilden som nettopp feirer 10-årsjubileum. Og vi har Kunstsidom som åpner i løpet av noen måneder, på våren i hvert fall. Friluftsliv og Odderøya på baksida her, og tett opp til vannet. Jeg tenker at her har vi veldig mange gode ting samlet for å gjøre byen attraktiv, for å bidra til en flott bydel, og for å gi gode muligheter på alle måter. Og så det tredje poenget mitt før vi skal prøve å få til en åpning her, det er jo at vi må takke de som har bidratt til dette. Kristiansand Havn, det er J.B. Ugland og det er Vedal som sammen har stått for utbyggingen, og så har jo viktige deler i kommunen, parkvesenet, planavdeling og så videre bidrar til at dette har blitt så bra som det. Og her fortsetter jo utviklingen i en del år til for å gjøre dette til et enda mer komplett område. Så skal vi ha en offisiell åpning, og det henger i snor her, men jeg skal ikke klippe den. Vi har funnet ut at vi kan gjøre det på en kanskje enda litt gøyere måte. Men der står altså noen lenger borte i kanalen her som er på vei inn. Så når jeg får lyd i denne, så får vi en, skal vi kalle det, en liten overraskelse som kommer inn kanalen her. Den får åpne. Nice.
Da sier vi tusen takk til Jan Oddvar, og så sier vi tusen takk til Yresok, disse flotte båtene fra Ytre, Randesund, Ensylinder og Kaffedoktorklubb, som har tatt turen til kanalen. Og mens de tøffer igjennom her, så skal jeg få lov å gi deg litt mer av programmet utover dagen. For hvem som sier, også kan jeg få ansiktsmaling. Det også en nyhet. Og så er det mange gode naboer her med oss sammen. Du har Pida Hå.